Med vad? Har vi en plan? Vänta, jag har en bästa plan. Jag ser ingenting. Vi får se vad en plan. Vi har två improv och en som inte funkar. Här kan vi göra. Jag håller på att skruva sig på. Slottet, eller torren där, eller borgen. Är det kärn på liksom? Det är kärn på nu. Ja, då är jag på. Okej. Länka, det är sydligt lite. Ja, okej. Bomstation. Ja, bara löp och vind liksom. Vi tar bomstationen. Nej, nu håller vi tid på det. Det har inte högt upp. Någon syns är klart. Så, ja, då bara går. Det är inte lukast. Men hva planer? Hva skal folk? Jeg går på flagghenting, så jeg løper først og sånn tilbake. Så. Ja, ta med deg noen. Ja, jeg tror bra dette. Du er med på midten, og du er med på midten. Får jeg ta folk der? Yes. Også vi fire. Ja. Ok, husk navnet, står det Death Slayer og Mega Bitch. Ok, ja men da, vi... Den ballen her ja, det är kämpigt. Ja, men okej, okay, vi är andra då. Vi tar tanks, bomstation. Yes. Okay. Och så ser vi. Och så får vi, tar vi det där på. Ja. Kan jag ta Mio då? Ja! Du. Ja! Jag. Ja. Så då tar jag. Hoppas du får oss. Nej. Jag tar två igen. Fan, jag är jävla. Jag är jävla. Jag är jävla räckas. Jag kan bli ringd. Jag tänker på göj. Hva ser dere der? Hæ? Hva ser dere rett frem? Hva ser dere rett frem? Hvor er de henne? Markus! Ja? Jeg kommer! Hvorfor?
Er det noen hjemme? Nei. Kom med. Skrek opp, Verne! Skrek opp! Stå alle! Marcus! Marcus! Enter! Marcus, down there! Nere! Kom! Er det blokk på? Kom, gå høyre! Tor-Erik! En kvar der nere I dekningen! Honey? Ja? Ja. Ståle, kom fram! Ståle, fram til bomstasjonen, det åpent! Det sitter en kar! Sitter en kar I dekningen bak bomstasjonen! Og gikk fram! Dekningen med bomstasjon! Det ledig, ja! Kom opp! Jeg trenger ball! Det ball? Tre! Venstre ned! Blir skutt på ned fra siden! Ja, jeg håper det! Kom ned da. Har du ingenting? Kom. Vi har en der. En vennlig I dette årene. Markus! Det du ikke, du bare tuller! Shit! Frank. Vi bytter, jeg går ut. Du må hjelpe meg å passe utenfor her. Hva faen vi tar da? Rett frem, rett nøyaktig frem med busken. Nå jeg feil tom. Hvor jeg var? Jeg vet ikke. Du utenfor? Ja, jeg utenfor. Jeg kommer til deg. Kom, kom, kom. Prøv å ta din ramflytte flagg. Jeg går ut på baksiden. Jeg kan ikke være her. Jeg har ikke sjans her. Wow! Det en jævel rett bak bomstasjonen! Han går inn! Ok, Markus kommer! I dekkverdene der, lett avstånd I hånden når han skulle ute. Lett det jeg verner. Ja.
Ståle! Det er noe nedi her også. Ståle! Der! Jeg vet ikke. På nedsiden da. Han satt deg! Markus Ståle! Grønn, grønn platevern! Rett her! Ser du han? Jeg har en kar bak det grønne platevernet her! Jeg kan ikke ta det, det sitter en jævel rett innenfor! Ja? Nei, for det sitter en jævel i det grønne vernet! Det sitter en på 1000 liter her også! Markus! Markus! Se her! Jeg popper den der da! Markus! Ja. Klara! Rykk fram, rykk fram! Hjelp! Jeg må bare være der. Jeg sitter samme sted over kanten her. Ståle, jeg satte for meg et flagg rett bak der. Oi, det er gass! Markus, hørt du deg? Får hjelp til å hente deg flagget? Jeg satte flagget. Har du tatt det? Litt, ja. Vakkert. Jeg må frem igjen, hente markøren min. Henten er for stor. Siden er ikke skikkelig. Nå er det nesten dobbelt. Ja, nå er de fort da. Nei, jo. Bare en måte å slippe da. Nå er jeg jævlig usikker på hva jeg skal gjøre. Markus! Markus! Fuck it. Fuck it, alle på! Thank you.
Synes du så synd I meg? Vil jeg akkurat nå elsker deg? Du en halk! Takk for at du jobber for det blå laget! You are hero of the motherland! Yes! Yes! Da! Beklager! Markus! Hvor det de vil synge sanger om oss? Idoland! Ja, se på han da! Hvor har du det, Markus? Jeg tror begge tårene som nærmest oss. Ja. Det en I midten I døren. Ja, du blei! Jeg synes han fortjener deg. Du hit! Du hit! Han går, han I midten går! Jeg tror det en igjen inne I forta. Det det. Kommer nede fra venstre side, ja. Han med den boksen vi lager reservetanker I. Ja. Nei, det en liten boks på siden av forta. Ja. Veldig liten boks på venstre siden av. Og der, det der da. Betyr det det? Jeg sjekker. 2 minutter. Takken din. Hæ? Du Tommy, takken din. Takken! Kan du... 2 minutter! Det 2 minutter igjen! Hvorfor? Hvorfor? Hva på, da? Du tatt, du! Til hva han holder! Da skyter jeg deg igjen! Rett opp. En inn I forta! Det en inn, han gikk mot høyre side. Han gikk inn I forta, han gikk mot høyre side. Hvor han?
30 sekunder! Det er 30 sekunder igjen! 10 sekunder! Det er 10 sekunder igjen! Fy faen. Jeg var glad det ikke var meg. Ja, hva forventer han? Han gjør samme rønne to ganger, og når han kommer en tredje gang og er ute, det er en helt annen rønne. Åh, fy faen. No worky? Huh? No worky? Yeah, worky. Huh? This worky? No worky. Ah, but I thought it was a mystery.